gutta dette, synes det 14 minutter, eller? Det spiller 14 minutter, ja. Det er vi som trener her. Ja. Det er det her, jeg får det etter. Skal dømme dere her? Ja. Det er debutant, hørte jeg. Ja, det er debutant. De har fått klart å kjøre med å respektere dommer. Ja, de har det. Ja. Ja, men uansett hvem det er. Ja. Nei, men ta det bånd seriøst. Hva skal vi gjøre hvis vi begynner å kjefte? Ja. En hel jævla pissedømming. Jeg vet ikke helt hvordan vi skal reagere. Da går vi i gang. Dere bare hilser på hverandre, eller? Før. Ja. De starter. Spel på ballen! Du har ballen, spil på den! Spil! Du hamler selv! Ja, til nå ser det i hvert fall meget bra ut. Han er jo anonym som vanlig. Satt han for en bra fordelsparagraf der, Bjørte, eller du merker det? Er du redd for å klage på han? Nei. En dommer er en dommer. Men jeg synes det er veldig bra. Han tar dommerstanden på alvor. Hold med litt her! Går det greit? Jeg vet ikke. Skal vi vente, så kan du se? Jeg får spille på. Jeg er glatt ute, gutta. Keeper! Men! Jeg glemte å starte klokka når vi skulle begynne. Jeg trykte på den nede til høyre, så skulle jeg trykke opp til høyre. Og så tøyde jeg bare på at det kom lys i klokka. Og så skulle jeg bare for å sjekke da, så sto han 0-0-0. Så måtte jeg bare ta en spansk en. Han tok noen spanske før. Så vi spurte hvor lenge det er igjen. Ja, det er et minutt. Et minutt. Det er jo klart at om du dømmer alene, så har du der en... Er det offside eller ikke? Det er gærlig vanskelig å se, altså. Tror du i hvert fall. Jeg tror det. Ta for kampen. Ta for kampen, ja. Ha den.